Takk, president. I meldingen så omtales aktivitetskrav knyttet til økonomiske ytelser. Og det vises til NAV i Hedmark, hvor de har hatt et prosjekt med aktivitetskrav i forhold til ytelse for livsopphold og i forhold til ikke minst sykefraværsoppfølgingen. Å stille krav, det handler om å bry seg. Og aktivitetskravet skal selvfølgelig gjelde for de personer som har helse til å være i aktivitet, og for dem som kan greie å stå i en annen jobb enn den de er sykemeldt fra. En effektevaluering viser at prosjektet på Hedmark har hatt god og ønsket effekt, og blir foreslått som en modell for endring av praksis som bør gjelde hele landet. Arbeiderpartiet sier de støtter prinsippet om aktivitetskrav og innrømmer at det kan være et virkemiddel til å få flere inn i arbeidslivet, men hvorfor vil ikke Arbeiderpartiet at det skal gjelde alle og i hele landet, og hvorfor fjerner de foreslåtte 60 millioner kroner til tiltaket i sitt alternative forslag til statsbudsjett? Kristoffersen. Ja, takk, president. Som representanten Stein Mathisen er inne på i sitt spørsmål, Arbeiderpartiet er ikke mot aktivitetskrav. Vi har selv vært med på å innføre den bestemmelsen som ligger der nå. Vi har til og med selv vært med på å vurdere den bestemmelsen på nytt for å se om det var nødvendig å stramme til litt mer. Vi valgte å ikke gjøre det, fordi vi mener at den typen beslutninger bør tas lokalt, der hvor de kjenner de mulighetene som faktisk foreligger. Og vi har også vært i Drammen og sett, der praktiseres aktivitetskrav helt i tråd med lovverket etter lokale beslutninger, og det fungerer bra. Hvis vi skulle vært med på en diskusjon og endring av den paragrafen, så ville vi heller ha snudd perspektivet og vurdert å innføre en aktivitetsrett, for det er vel det det ofte skorter på, at en ikke har meningsfylte aktiviteter å tilby de som faktisk hadde trengt det, og det var det jeg var inne på i mitt innlegg. Gode individuelle planer, så faller det der på plass. Takk.